Ja, president. Jeg fikk en del spørsmål til oppklaringer som på tampen. Jeg vil bare si kort. For det første, alle har en selvsagt rett til å ytre seg og delta i samfunnsdebatten. Det skulle bare mangle. Ansatte har åpenbart og skal fortsatt ha den retten. Det må det ikke være noen tvil om. Det vi nå skal gjøre er å følge opp vedtaket fra Stortinget om å nedsette et ekspertutvalg. Det ligger noen føringer fra flertallet om hva som det ekspertutvalget skal diskutere og ta opp i seg. Mitt utgangspunkt er at det ikke skal være noen begrensninger fra min side om hva det ekspertutvalget bør diskutere. Det må være relevante problemstillinger for dette som utvalget skal diskutere. Men nå må vi gå litt tilbake i departementet, sette oss ned, se på mandatet, utarbeide det. Jeg ønsker at det skal være så bredt som mulig og så bredt som det som er hensiktsmessig. Og når det gjelder sammensetning, som jeg også kom tilbake igjen til det, men jeg synes jo det naturlig at også partene deltar i dette i en eller annen form. Det viktigste er at vi får et utvalg som nå kan diskutere relevante problemstillinger og komme tilbake igjen til oss med det de mener er viktig at vi fanger opp i lov eller regelverk.